yapabiliriz ben de aslında da. Haberleşebilirsin seni. Så er det denne vloggen hvor jeg skal få regulering. Så jeg har akkurat gått fra skolen, og klokken er 9:50. Og jeg og mamma her, vi sitter i bilen, som dere sikkert ser. Og vi er på vei til reguleringsanleggen. Jeg skal få regulering oppe, over hele her liksom. Så ja, dere får egentlig bare bli med. Sånn her ser tennene mine ut før regulering, kan dere se. Jeg har tatt et før-bilde, så dere skal få se sånn før-etter-bilde til slutten av videoen. Så her er reguleringstannlegehuset. Jeg kommer til å prate litt om til slutten av videoen for hvorfor jeg har fått regulering og sånn. Ja, alt sånn der, hvordan det føles, og hvor lenge jeg skal ha det på, all sånn informasjon om det da. Men det får dere vente til slutten, fordi nå må jeg få på reguleringen først. Mamma her skal hjelpe til å filme litt i dag. Siden jeg kan ikke drive og filme meg selv når jeg får på regulering, det er litt vanskelig. Så jeg gruer meg litt, men ja, vi får se hvordan det går. Fått på regulering, og jeg ser helt gæren ut, synes jeg. Hva synes du, mamma? Kjempefint. Jeg skal på skolen nå, og jeg er litt sånn øm, og det er veldig sånn uvant på overløpet min, for jeg får ikke den helt sånn over uten å se sånn helt gæren. Men jeg skal i hvert fall inn på skolen, så vi kan snakkes etter skolen, hvor jeg forklarer litt om alt det her, og hvor lenge jeg skal ha det på og sånt. Så vi ses, 1, 2, 3, ho! Sånn, da har jeg kommet hjem fra skolen, og nå tenkte jeg å forklare litt om reggisen, ikke sant? Ja. Jeg synes ikke det gjør så veldig vondt nå, hvis vi skal ta det først, fordi i starten så gjorde det litt vondt baki her, for jeg hadde akkurat strammet. Men det som er litt sånn ubehagelig nå er at jeg får liksom ikke, eller jeg må hele tiden gjøre sånn her for å få lukket munnen, for jeg får ikke helt overløpet over reggisen. Men ellers gjør det egentlig ikke så vondt. Jeg trodde jeg skulle få mye vondere etterpå, for jeg har hørt at mange har fått det. Men jeg kjenner egentlig ikke noe ubehag. Bare at det er uvant, ikke sant? Så jeg skal ha på reggisen i 1,5 år. Så nå er datoen mandag 23. april. Så ja, jeg fikk det reggis på mandag 23. april. Så kan vi jo sikkert vlogge om 1,5 år når jeg skal få den av, ikke sant? Ja, det blir jo stas. Men greia er at jeg har fått oppe, og så skal jeg få nede om noen måneder. Jeg vet ikke eksakt hvor mange måneder. Men hovedsakelig så skal jeg bare ha reggis oppe, men jeg må ha det nede for at liksom, de nede skal bli vant til at, eller skal forholde seg til hvordan tennene oppe er da, så at de liksom blir perfekt. Hva mer var det jeg skulle si? Jo, hvorfor jeg har regulering, det er sikkert mange av dere som lurer på. Og det er fordi, hvis dere ser da, man ser litt sånn dårlig med reggis på, men det er ganske mange grunner. For det første er at jeg har dypt bitt, så altså disse her tennene kommer nesten opp i ganen liksom, eller at disse her tennene er for langt frem da, for de tennene bak, eller jeg har dypt bitt, ja, vi kan si det sånn. Så har jeg fordi disse tennene her, hjørnetennene mine, de er litt langt oppe, og så har jeg liksom sånn bitt som går sånn, hvis dere ser det da, for jeg har ganske store tennene her fremme,
Da går det sånn. Så vi skal liksom rette litt opp i det da. Så det var egentlig de tingene jeg tenkte å forklare dere nå. Så dere ikke begynner å spørre om det og sånn. Jeg vet at jeg gjør veldig mye sånn bevegelser i munnen. Men det er fordi at hver gang jeg må lukke munnen så må jeg sånn. Og så vet jeg ikke heller hvordan jeg skal se noe uttale ut og sånt. Fordi jeg ser jo ut som en kanin med robotevner, jeg vet ikke. Men jeg tenkte å sette inn et før- og etterbilde her. Så kan dere se det. Der ser dere sånn bilde jeg tok i går når jeg ikke hadde regulering. Og et bilde jeg har tatt nå, hvor jeg har regulering. Så der kan dere se det. Men da er egentlig denne vloggen her ferdig. Jeg har ikke så mye mer å si, siden dette er jo bare en regisvlogg og ikke en vanlig vlogg. Jeg håper dere likte denne videoen. Gjerne gi denne videoen en like eller kommenter om du har hatt regulering eller skal ha regulering. Hvis du likte denne videoen, er det bare å legge igjen en stor tommel opp. Greier vi å få denne videoen her til 732 likes. Da er det bare å legge igjen en kommentar i kommentarfeltet hvis du har noe du lurer på om meg, eller en YouTube-idé jeg kan lage, eller hva som helst egentlig. Og så må du ikke glemme å trykke på den røde knappen under hvor det står abonner eller subscribe, for da har jeg blitt veldig glad, og du er hjertelig velkommen til å abonnere. Ja, jeg har fått regis. Karakul har fått regis, endelig. Men ja, da har jeg egentlig bare en siste ting å si, og det er ha det bra, vi ses neste YouTube-video!